Lek, moro, bevegelse og aktivitet. Grunnlaget legges når vi er barn, sammen med gode venner og i trygge rammer med flinke voksne som passer på. Vi blir eldre, begynner å ta det litt mer seriøst, får ambisjoner, planer og drømmer. Noen drømmer stort, andre mer nøkternt. Men mamma sier jo at vi kan få til alt vi vil, så vi prøver. Vips er vi ikke lenger barn, men unge voksne. Drømmene knuses eller går i oppfyllelse. Det kan variere fra dag til dag. Treningen er alt. Det er definisjonen på hvem vi er. Vi er voksne nå. Vi er eksperter, ikke sant? Vi kan det vi driver med. Og vi er ikke unge lenger. Kroppen tåler ikke alt, men mye. Og vi gjør vårt beste for å ta vare på den. Men kanskje er det nå vi virkelig er voksne, ansvarlige og erfarne. Vi har kontroll. Vi deler av våre erfaringer og sprer av godt humør. Livet skjer. Livet er nå. Hva som er viktig for oss endres gjennom de ulike fasene i livet. Men vi søker alltid etter en måte for å føle oss nyttige. Kjenne at vi fungerer. At kroppen er til for å brukes, uansett alder.